Ja, litt smart igjen. Nå skal vi filme litt. Vi skal ta baklys, bytte det. Det var litt problemer der som skal vise. Og så skal vi fikse en motor i en lykt. Og litt sånne utfordringer. Det skjedde litt ting på veien her, så vi får se når vi følger med på resten og så. Det ser jo meget bedre ut. Dere har fått det til. Meg og Roger. For den skal da ned i her. Inni under der, på en måte. Vi fikk litt tid for oss selv her, og der fant vi ut av det. Det skal vi vise litt kjapt nå på den gamle veien. Skal vi vise litt hvordan det går. Du antyder at du slipper å behandle han med hjerneskaden, og da går alt mye bedre. Det var ikke et kamera som hang over, så da gikk alt mye bedre. Nei, det var vel egentlig litt tilfeldig. Men ja. Vi hadde steamen holdt på seg, og da fant vi ut av det litt forskjellig. Ja, Håvard hadde kjølnet det ene eller andre. Ja, det ble ganske varm i toppen på siste filmen vi hadde der, så var det ganske hett i... Det var mye stygge ord i mellom klippet. Ja, nei, men vi kan se på den gamle veien, ja. Ja, vi skal vise litt hva som var problemet. Så jeg kommer litt langt ifra, men bare hold deg der, du. Ja. Sånn. Her var vi nå en veier, sødlaget. Den er trurig original, slik vi fant ut. Men den nye veien som jeg da fikk tak i, ganske like. Han har noe metall på enden den neste, men her er da en plastiksak, så er plastbelagt veier. Den plastikken på den nye veien, den gikk i oppløsning ganske med en gang, den? Ja, det var mer gummiaktig, så etter mer hadde jeg endelig fått montert den i det der idiotiske, den står vel omtrent... Ikke rundt seg selv, sånn, ja. Sånn inn i døren med sånne knekker som dette. Ja. Så der hadde jo den der plastikk-gummi-greiene, det var bare krøller og det, så alt gikk jo tregt, og så var det noen stygge, du ser den her litt sånn. Ja, du fortalte meg, veieren gikk tregt i seg selv på grunn av bøyer og fordi plast... På den ene veieren så kunne du, med veieren i neven, så gikk det ikke sånn, og så ta den inn og ut der. Nei. Det klarte han ikke, det bare... Så vi rettet litt på det, fjernet alt det der som vi klarte av innreis, og så smørte vi så godt vi kunne, og så monterte vi den igjen, og det var det som skulle til. Da fikk vi rettet litt, for når vi holdt på og monterte, så for en annen kvalitet, så får vi litt sånne... Ja, fikk vi sånne... Det ble litt sånne. Ja. Og det ville vi ikke ha. Vi ville ha fine... Runde... Fine runde bøyer. Så vi fikk rettet det, og da... Den ene funket egentlig ganske bra, og da tenkte vi, ok, da har vi en av løsningen, og så var det av på andre siden, ja. Som vi hadde montert der, og så samme problemet. Og fikk smørt opp og stelt det, og der virket det, så der er vi ganske fornøyde. Plastikk, fantastisk. Bakløkt. Bakløkt, ja. Det første vi så når vi kjøpte denne til glaset og begynte å smelte. Jeg ser han er litt bua herifra, faktisk. Jeg ser han jo, ja. Så tenkte vi, ja vel, vi får... Ja. Og ja, såpass, jo. Ja, vi får bytte pera da, for det manglet et bremselys. Det var ikke så enkelt. Den satt veldig godt smeltet fast. Nede i her manglet det forskjellig, så smeltet fast. Det ser jo renslykt ut nå, da, men har du gjort rent, eller? Ja, vi har gravt rent den plastikken som lå. Ja. Det var mye arbeid for uten PO. Har du noen tanker om hvorfor dette har gått varmt, eller? Nei, det ene er vel at det er lagt litt sånn enkelt, og lite plass inni her. Altså, avstanden for PO til glas er jo ikke så mye, og alt er vel av en type plastikk som skal være lett å... Er det bremselys også? Så er bremselys, det er akkurat det litt spesielt, så han har nok gått mye i køkjøring igjen, siden jeg har holdt mye... Vanskelig å si, du skulle tro at det sånt var testet ut før de leverte. Ja. Men spørsmålet hvis klokke designeren som har vært med lagt det har hatt kontroll på. Men det ser da. Da har vi vært på store internett på eBay og kjøpt oss nye løkt. Se den du, blank begge og fine. Begge to faktisk. Begge to, ja. Ja. Vi skal vist nok være like. Når dette er glaset i, skal vi se. Vi får det til opp. Kan hende du får det til. Litt blankere, men ellers så ser det jo likt ut. Ja.
Så det er ikke helt like. Det er litt grann andre glas i de og litt sånt, litt annet greier. Så det ja. Fant jeg ut, det var jo noen sånne Brabus-greier der. Ja. Så det er jo tøft. Brabus høres jo fint ut. Så det skal vi montere nå. Et par skruer og nok et deksel på innsiden og litt sånt. Så skal vi... Da har du måttet ut med dekselet på innsiden ja. I bagasjerommet. Ja, det er en skrue, eller to, og så var det å rive et godt tak i plastdeksel og få det av. Og så var det et par skruer på sylverløkter. Ja. Så vi skal montere. Vi kan vise sånn kjapt hva vi har tatt av her, så vi ser hva det dreier seg om. Det dekselet står jo her. Ja. Der var det, som vi fant ut, en skrue der. Jeg tror bare det var en, og så noen klips rundt dette her. Ja. Så måtte ta ganske hardt i, så jeg var redd at det spruta plastikk, men det gjorde det ikke. Så to plastikkmutter på selve løkten da. Så nå skal vi sette den i. Greit. Faen så løse den var da. Nei, det går ikke. Stikket var løst. Stikket var veldig løst og litt grønt, tror jeg. Da ble det baklys. Måtte ha litt briller for å finne hålet, for vi ser jo ingenting lenger. Ja, det var stygt eiret der på... Det var litt korrosjon, ja, på denne i kontakten, så det var vi inne og fikla litt og spraya det med noe multispray. Det kunne være med å gjøre varmgang, sa du? Og det kan jo gjøre at det blir varmt. Dårlig kontakt pleier ikke å være noe lurt da. Men det virker fint og ser fint ut, så det var en ting mindre. Så har vi jo... Det nevnte vi ikke, men vi setter på nye gassfjører her, for den, de som var, det var ingenting. En sykkelpumpe hadde gjort en bedre jobb. Ja. Så da nevnte du vel se på bremselys i toppen der? Så er det et bremselys i toppen her, så er det pera, så det virker av og til og av og til ikke. Den der. Så den skal vi skru av og så se det her også, om vi kan fikse det også. Ja. Pinere rustfri jo. Rustfri skruer der? Ja. Eneste med stjerne, resten var Torx. Resten er Torx, ja. Torxen den ble funnet opp i 1968. Ja vel. Ikke hvorfor jeg vet det, men... Nei, du er jo 66. Ja, så jeg var to år i grunn av den ble oppfunnet. Ok, da var som du en kontakt der. Ja, men vi kan bytte i Per også med, det var den, tror jeg. Men det kan vi jo faktisk nei, prøve. Det, skal jeg gå og takke på bremsen og så? Kan du ja, gjør det. Ja, det lyser heller. Ja, det gjør de vel. Jeg gjorde ikke det i sted. Men det er greit, vi kan spraye litt i de, og så ser vi at... Ja, for skulle jo sjekke om det var eier bakom der også, men... Ja, det er en kontakt bakom der. Det er sikkert ikke meningen at den skal tas opp for vanlige dødelige. Så jeg fortsetter... Ja, du må ta den fra baksiden det da. Baksiden, ja. Nei. Ah, ja. Nei, jeg tror ikke vi... har satt noe fast også, så det kan jo tyde på at det her har vært noe... Lurium før. Jeg tar en tong der, så dreier jeg ut. Ja, jeg er god, jeg. Nå er det en annen pera, sa jeg røkke. Nei, faen. Dunk litt på det. Sånn. Ja. Spør til revolver. Nå var det den nummer to der. Ja. Ja. Samme det. Vi har en høydejustering, så summer av går. Så det er må... frontlyset, ja. Det er sånn... Ja, så vi må ha med fronten. Du må ha fronten av. Det har andre vist, så... Vi får bare noe... filme videre når den ligger for seg selv. Ja, jeg tror det. Det er noen skruer forbi dørhengselene, og så er det en i to i fronten, tror jeg, og så er det av. Prøv det. Prøv. Det er noe samme faen hva vi gjør. Ser ut for. Så mye gummi, vet du, får ikke tak i det som egentlig holder den. Oi, sånn, face off! Men... antenne og knakk. Det var du som knakk antenne også, sant? Ja, skylde på meg! Det var jeg som holdt i tommen, ja, det var det. Ja, ja. Det er ikke mye dab i den. Nei, det er jo ikke det da. Skal vi se hva som fancy greier det er bare for svære greier. Det er jo ikke det noe der. Ja. Ok. Vi har tatt fronten av. Fire skruer inn forbi dørhengselet. Og så er det to i fronten og framfor speilet. Antennen av. Forholdsvis enkelt. Så det vi skal gjøre nå.
Det er en feil på løkta. Det er en feil her. Det er en høydejusteringsmotor som går hele tiden og setter på lys. Skal jeg kjøre den og se om lyden kommer med, eller? Kjøre den du, så skal vi... Den slutter ikke å gå den? Den går hele tiden. Så det må vi ha, plukke løkt og sånt. Så da er fire skruer på løkta, og så en kontakt fra helvete, som jeg liker å kalle dem, for det er et sånt der tysk Bosch-system, så standardkontakter er rett og slett forferdelig å få av. Så nå skal vi fikle en stund på det. Så kan vi plukke løkt og sånt. Skal vi fikle med... Skal vi fikle med den der? Der. Må jeg hente brillene nå, for jeg ser jo ikke noe heller. Ta den av du, så skal jeg finne brillene mine. Oi! Er det sånn som du liker? Det er akkurat like landakontakten på en Audi, og det kjenner du til. Holdt på en hele søndag du med det å få den av. På en Audi? Jeg har aldri hatt noe Audi. Det var en som vi... En grå en som holdt på med. Ja. En søndag. Skal vi finne en tong, eller? Nei, jeg skruer den og vipper bakom. Et stort et. Jeg skal bare finne hammer med en gang. Det er fullt så galt, det er det vel ikke. Skal jeg holde litt deg også? Sånn? Skal du gjøre? Nei, hest. Mangler en dekselover. Skal være dekselover. Ja. Det må man få tak i. Yes. Da skal vi plukke den sånt. Ja. Kladde mye på reflektor. Du må rydde benken først. Ja, det tror jeg. Vi har masse roter på der. Den motoren vi snakket om her, ja, den ligger jo inni her. Så her ser det ut som løkter må i beter. Og der er noe plastikk. Lipper som må ut, de ser ut som de må et stykke ut også, for det er... De går begge veier. Ja, så det må liksom langt ut, så jeg håper jeg ikke knekker for mye. Jeg får bare prøve. Finn ut av det. Se hva som skjer. Så spørsmålet om alle må samtidig, så du må ha fem mann for å klare det. Den knakker, så det ser jeg at dette skal bli et problem. Jeg tror ikke vi skal filme når alle disse ordene kommer. Nei. Det var det som skulle til. Ja. Så der. Ja. Litt insekter var det, det får vi gjøre rent etterpå. Ja, det ene låket mangler jeg også. Ja, og da må vi gjøre ikke kladda den her da. Så, nå er dette ut hele skiten, og da må vi sikkert løse de justeringene her. Fagligvis, skal vi se. Den sitter der oppe, skal vi se. Så sitter den der. Så må denne ut. Må du ha den siste ut for å nå motoren nå? Ja. Ja. Ja, men den er bakom der, ja. Den sitter jo inne i der. Ut med justeringene. Eller skru den ut på justeringen, var det du sa? Ja. Men jeg er veldig av å skru, så det er et sånt power tools. Ja, det gjør det jo rett til kefil. Der. Ja, men da er det muligens kulom ut. Den er jo der. Den får vi jo ikke ut. Den må jo ut sånn. Men da må den på motoren også grav.
Men jeg så jo ikke den er løs, ja. Den har løsnet den nå. Da er det jo den her da som må løses. Den. Og hvordan i verden får vi det til? Der er jo en kula i både der og der. Den som nærmest er fingeren din, eller? Ja, og hvordan står vi mellom der for å brekke? Det er vel. Ingen plastikkbeta heller. Da må vi finne ut hva som feiler denne. Eventuelt så må vi bare få en ny. Vi kan bare åpne den og se. Kanskje det er noe logisk. Den er eier inne her. Jeg har reparert en sånn en før, ikke? Da var det en eller annen en bryter eller et eller annet som skulle stoppe den når den kom til enden. Den sviver og sviver og ingenting skjer. Kan jeg få inn mat noen? Den kommer i alle fall. Du putler uten kamera, eller? Ja, det er lippa der, ser jeg, som skal vippes for å få ut dette her. Det er i hvert fall noe korrosjon her, så vi kan hende det et loddepunkt eller noe, men vi får sjekke. For her skal også være en endastopprytter, mener jeg. Kan man ta ut tannhjulet her og se. Ja, det er helt. Alt er helt. Men hvor, det er jo dette som er... Ok. Er det en tapp som knekte der, som skal følge den opp og ned? Ja, det er det. Kom det noe ut av her? Nei. Nei. Ja, der skal stå en tapp der, for det er den bryteren som bestemmer hvordan den er på enden. Ja. Og den skal inn i det sporet der. Helt sikkert. Eller i den. Skal vi se, den står jo... Så det stod dette nede i da. Ja, det må det bli en eller annen tapp som skal være der. For den står jo sånn. Da må det være en tapp som skal stå inn på den. Så følger den opp og ned. Da må du ha en ny en da, likevel, eller? Så, ja, hvis ikke vi klarer å lage en tapp. Men for å sette den ned i oss, så ser vi ser logikken i hvordan... nå vet vi i hvert fall at hva som er hva her. Så kommer den igjen nå her. Jeg følger det gjengen opp og ned, eller? Nei, vent litt. Jo, det er rett dette. Men, Ok Henning, her var det mye hatt og frem. Ja. Men vi fant problemet. Problemet egentlig som startet det hele, det er endastopprytteren som skal fortelle når dette motoren skal stoppe. Det var den knekt av. Og da har denne gått, han kom til ikke mer gjenger igjen. Og så har han bare gått og gått og gått og ødelagt gjengen i plastikken både her og her. Så da har vi konkludert og bestilt en ny. Ja, det ser ikke ut for om vi klarer å reparere dette. Nei, vi hadde håpet hvis vi klarte å få den skrudd inn igjen, at vi kunne lime den og få dette til å virke, men vi får ikke de gjengene til å fungere. Nei.
hadde han så vidt inni, og da var han så treg at da hadde han sannsynligvis ikke dette klart å drive han, for dette skal jo gå rundt. Da hadde man knekt tappen igjen. Så da hadde man i hvert fall knekt tannhjulet antageligvis et eller annet. Ja. Så man har i hvert fall prøvd. Ja. Å få denne ut. En del biler så er det jo bare festet på utsiden på løkter, så du kan bare tippe Volkswagen Audi, så bare vrir du den, og så bare drar du den ut. Klikker den i, vrir den, og så er ferdig kontakt. Her måtte vi jo feste glasset av, som vi visste, og varmte deg. Den ene knakk jo, men når du skal ha reflektoren løs for å komme til den, så er det jo kulene som er på justeringene, manuelle justeringer, og på den. De ja, det lå i overkant, ja, ikke sånn? Ja, de må rett og slett bare... De må, ja, du brekte de av med det store... Vippet med skruene som fikk de til å slippe. Ja. Så når reflektoren skal i igjen, så er det på en måte klikken ned på deg. Ja. Så... Kjøre greier, sier du. Ikke ta på det. Ikke ta på det, ja. Helst aldri ikke se på det. Nesten ikke se på det, for den krommen tåler ingenting. Så det må vi dekke til når vi går der vi får. Og så har vi en liten ting til. Ja, antenne. Den knakk jo. Ja. Så den klarte jeg faktisk å fikse. Av alle ting. Og til med smørten, sånn at det ikke skal skje. Jeg klarte å bore ut der og gjenge. Og det gjorde jeg der også. Ja. Og så sette jeg i en kapten skrue, 5 mm, det er vanlige M5-gjenger. Og så fikk jeg den, funket den. Og hadde jeg nå en annen også, da jeg får en annen bil. Jeg vet ikke hva bil du kom ifra, men den var litt mindre. Men den ble i hvert fall i orden igjen. Ja, så får du den originale antenne. Så det ble den originale. Så i og med at vi var litt stygge med den her nede på plastikken, så trette jeg på en krympestrømpa, så den ser nå. Ser helt fint ut det. Ja. Så da kommer vi ikke lenger med dette. Det neste vi skal gjøre med denne nå, det er jo serviceopplegg. Plugger blant annet, det blir nok en hel jobb. En sånn type Lexus med V6'er, så det er 5 timers arbeid antageligvis. Hæ? Hva snakker vi om nå? En Lexus med V6'er på tvers, den er det 5 timers arbeid å skifte plugger på. Og det tror jeg det er her også. Vi skal bytte styrekuler, støttemperer og alle filtre og olje. Men ja, før det skal vi ha en motorvask. Så vi har lyst til å bli ferdige med fronten, eller lyktene, før vi begynner på forstillinger. Fronten setter vi ikke på, for det er enklere å jobbe. Ja, den står der. Den står der, og den ser den jo i forhold til en Mercedes da. Det er en halv meter smalere enn en Mercedesen. Litt sånn. Så noe mer får ikke vi gjort nå. Så det var vel egentlig det vi hadde for denne gang. Så det er bare til å klikke liker og abonnere og kommentere og spørre hvis det er noe. Oh, I'm a race car.